Ansatte i skolen og barnehagen gjør en viktig innsats over hele verden. OECD har over flere tiår arbeidet med å styrke og forbedre kunnskapsgrunnlaget knyttet til oppvekst- og utdanningssektoren. Vi har fått et nytt prosjekt, Talis-undersøkelsene, som er en viktig del av dette arbeidet. I disse undersøkelsene som får skole- og barnehageansatte en stemme i spørsmål som angår deres profesjonelle utvikling, undervisningspraksis og arbeidsvilkår. Talis kaster også lys over temaer og forhold som er sentrale for undervisning og læring på ungdomstrinnet. Og lærere og rektorer som deltar i Talis-undersøkelsen bidrar med viktige innspill til kunnskapsgrunnlaget for norsk skole. Resultatene fra undersøkelsens tre tidligere runder har bidratt til reformer, forbedringstiltak og ny politikkutforming i skolesektoren.